Ok, da skal vi se på driver, hvordan man kan lage en driver for å drive den gaten. Og googler man litt, det har jeg gjort her, MOSFET driver, så ser man at det finnes chipper som er laget for å drive en gate. Men det går også an å lage den med transistorer. Og her er det en som har skrevet litt om det å drive en transistor, altså en MOSFET. Og her ser vi kondensatoren på gaten. C-gate. Her har du et forslag til en driver som vi kan bygge. Den har jeg bygd her. Og poenget med den kretsen her er jo at vi har i utgangspunktet bare en lav puls fra en mikrokontroller. Den går fra 0 volt til 3,3 volt. Jeg har sagt at den pulsen skal være 2 millisekunder lang, og skal komme hvert sekund. Så jeg måler den pulsen med kanal A, så går den gjennom driverkretsen vår, som skal kobles bort til gate her. Og i stedet for en MOSFET så bruker jeg i stedet da en kondensator. Så det vi oppnår her, det er at en lav spenning på 3,3 volt blir til en 8 volt spenning som kan drive gaten. For som vi så på tidligere, så er ikke 3,3 volt nok for å skru på gaten på en MOSFET. Så la oss se hva som skjer her. Vi kjører på. Og jeg har stilt inn skopet til 1 volt per rute på kanal A og B. Jeg har satt nullreferansen til null, som er her sånn. Og vi ser da at kanal A er 1, 2, 3,3 volt. Og når vi får 3,3 volt puls inn her sånn, så går spenningen på gate ned til null. En positiv puls her fører til en negativ puls på gate. Og grunnen til det er rett og slett Q3. Når vi får 3,3 volt inn her, så vil det gå en strøm inn i basen, som vil få den her til å lede. Og spenningen her vil da bli 0 volt. Når den her ikke leder, så vil R4 dra spenningen opp til 8 volt. Da får vi 8 volt her. Det ser vi her sånn, at vi har 8 volt. Når den her får en spenning og strøm inn, så blir spenningen her 0 volt. For da leder Q3. Og vi ser vi får 0 volt. Nesten. Hvis vi hadde satt på en måling her, ja, vi kan ta og måle kanal C. Her sånn. Så setter jeg C også til 1 volt per rute, og DC. Så ser vi at her på kollektor så går spenningen helt ned til null. Mens her borte på gate så går den ikke helt til null, fordi vi har en diode imellom. Dioden gjør at vi får den lille spenningstapet her sånn, så vi havner bare på sånn en halv volt cirka. Men poenget er i hvert fall den går fra 8 volt ned til nesten null her borte. Så da har vi en måte til å skru gaten av på veldig fort, og det skjer med Q3. Den skrur gaten av veldig fort. Og så har du det motsatte. Det skjer jo her borte. Da blir pulsen fra mikrokontrolleren vår, den går fra 3,3 volt ned til 0 volt. Dunk ned til 0. Da vil den slutte å lede. Og hva skjer her borte da? Jo, R4 vil dra spenningen her opp mot 8 volt, slik at vi får en økt spenning her på basen. Og hva skjer med Q2 da, når han får høyere spenning her enn der her? Jo, da begynner den å lede. Så den kondensatoren, den prøver jo så godt den kan å holde spenningen på lav spenning. Den er av spenningen lav. I utgangspunktet her bortover nå, så er jo spenningen på gate lav. Men her stiger den her Q3 er ikke på lenger. Spenningen her vil stige, og vi får en spenningsforskjell mellom base og emitter, og da begynner Q2 å lede.
og vil da kjøre masse strøm fra det 8 volt power supply vårt ned hit, slik at spenningen her også stiger. Og som vi ser, spenningen stiger ganske fort, rett opp. Så her går det nå ganske store strømmer fram og tilbake, inn og ut av gate, når den lades opp og ut av Q2 og Q3. Så det er en ganske elegant liten krets som består av en motstand, nei, to motstander, to transistorer og en diode, som da kan lade opp og ut gaten veldig fort. Pluss at vi kan øke spenningen. Vi kan antageligvis bruke 5 volt innenfor 8 volt, så vil det nok også fungere med de fleste MOSFET-er. Vi ser da at den går fra 5 volt ned til 0,5 volt og opp igjen til 5 volt. Greit, da kan vi ta og koble dette her inn på den transistoren vi har her oppe, MOSFET-en. Vi kan ta og flytte den ned dit. Fjerner vi den kondensatoren der. Kobler dette inn sånn. Og her har vi da hele kretsen. Setter vi på et skop. Så ser vi at den originale pulsen fra mikrokontrolleren på A. Og til slutt, her vi kan måle gaten på B, så kan vi måle da drain på C. Skal vi se, skal jeg bare flytte litt på den triggeren her. Dit, og så øker vi tiden, oi, der. Skal vi se på C. Skal vi sette alt til 0, 0, den må jeg sette til 10 volt. Alt må stå til DC. Så blir vi forvirra. Må jeg forandre på triggeren litt grann. Ja, der. 1 volt. 1 volt. På kanal C så må vi ha 10 volt, for der er jo 50 volt som switches. Ok, så da ser vi at en positiv puls på kanal A fra mikrokontrolleren, den kommer inn der. Det fører til en negativ puls på kanal B som driver gaten, som igjen da fører til at det ikke går strøm i MOSFET. Og for at det skal gå strøm i MOSFET-en, det ser vi jo ved at kanal C går til 0 volt, sånn. Så må vi altså ha en lav spenning fra mikrokontrolleren. Dere får prøve å tenke gjennom dette her selv. Det er veldig vanskelig å følge logikken min mens jeg snakker, men prøv å se på det bildet her og forstå når spenningen går opp og ned i kretsen her, og når det går strøm da i R1, som skal da være vår railgun. Vi kan sette den til 0,5 ohm, som er kanskje en mer normal spoleverdi. Og vi ser at nå klarer ikke den MOSFET-en å dra spenningen helt ned til 0 lenger. Det er for høy indre motstand i MOSFET-en. Så vi burde hatt en bedre MOSFET for å kunne dra spenningen helt ned til 0. Kanskje det hjelper oss å ha en høyere spenning enn 5 volt? La oss prøve det. Kanskje vi skal bare gasse på til pluss 10 volt? Ja, det var det som skulle til. Nå ser vi at drain går fra 50 volt og dunker rett ned til 0 volt nesten. Så en 5 volt her på gate, det var ikke nok til å få MOSFET-en til å skru seg helt på.
Spenninga på gate er nå kanal B. Kanal B står til 1 volt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nesten 10 volt. Da skrur gaten, nei, MOSFETen seg helt på. Og vi ser spenninga på drain går fra 50 volt rett ned til 0 volt. All right, det var teorien rundt MOSFETen og railgun. Og for å få dette til å virke fra en mikrokontroller, en puls på en mikrokontroller.